Hei og velkommen til en ny Clash Royale-video der jeg testes dere dekk, og i dag så tester jeg dekket til Henrik Røss, og han ønsker at jeg skal bruke ildkule, spydnisse, kjempe, vakyr, musketer, nisser, kanon og barberer. Så la oss hoppe rett inn i kampen. Jeg beklager for hvis det legger litt, jeg har litt grann problemer med recordingen, men forhåpentligvis så funker dette her innenfor. Ok, vi begynte med da litt forskjellig her. Ildkule, vakyr, kanon og spydnisse. Jeg tror jeg setter spydnisse på venstre side, sammen med en kanon i midten. Ettersom at spydnissen har pilbue, eller spyd, så setter vi en musketer bak. Der kommer så klart en vakyr. Det vil si at jeg kommer til å ha litt problemer nå. Nå kommer han med en babydragon. Babydragon er ikke veldig snilt. Da må vi prøve å få ut babydragon så fort som mulig. Bruke ildkule. Og kjempen, den går oppover. Der kommer så klart, ja, skelett army da. Det vil si at den kjempen der kommer til å dø. Og det er litt kjedelig, men sånn er det. Jeg tror jeg skal ta, vente litt der. Nå har ikke jeg så veldig mye her. Der kommer så klart heks. Det beste måten å ta heks på er egentlig en vakyr, så jeg tenker å... Og der kommer vakyr også, ja. Ok. Da sa vi ut en barberer og en vakyr her også, for å få ut heksen. Det klarte jeg ikke. Ok, da kjører vi kanon. Og da kommer så klart en sånn der... Hva heter de? Det er horder et eller annet, sånn der flere av den. Ok. Jeg har, vi har nesten like mye damage, han har mer damage på mitt tårn, ok. Da får vi sette ut kjempe og en musketer bak, tenker jeg, fordi, ja. Det er vel det. Jeg er litt usikker, nå er lyden veldig lav i forhold til, ja, gamene. Da kommer han også med kjempe, ja, ok. Da kommer så klart hans skelett army. Det vil si at jeg ikke har noe å ta for, så der kommer baby dragon. Ok, vi setter bare ut vår der, og en ildkule der, så håper jeg treffer begge to. Og det gjorde jeg. Perfect, perfect. Og nå kommer, åh, han har veldig mye gode ting. Men, men. Vi setter ut vår kanon, og vår spydnisser, fordi han kjører all in. Han kjører virkelig all in. Og han kjører pil og bue. Han kjører pil og bue. Åpenligvis så tar kanonen min de der. Nå kommer han garantert med... Ja, det gjorde han. Det var det jeg regnet med. Han er veldig smart, denne duden her. Altså, han er ekstremt smart. Jeg må gjøre noe veldig fort og dramatisk her. Hvis ikke, så taper jeg. Han kjører all in med sine... Han har veldig mye sånne små... Hva skal vi si? Jeg har ingenting jeg kan ta ut der. Der. Nå er det sudden death. Det vil si at... ja. Ok, vi setter... Jeg vedder på at han har... Skal vi se om han kommer ut med det der skjeletten. Der kommer han. Det var jeg regnet med. Ildkule. Kaboom! Og det vil si at jeg får i hvert fall litt damage på en høyere tårn. Og det er liksom... Det er litt greit. Det er innenfor. Jeg tror jeg skal bruke en... Bruker vi den der, med en barberer der. Det er ikke den beste måten, for nå dør den. Og setter ut en kanon. Han har lyst til å ta tårnet mitt på venstre side. Han kjører veldig hardt. Han er egentlig en rusher, han duden der. Den babydragen der er ekstremt hard. Da tror jeg bare kjører vår... Sånn, nå skal jeg sjekke om den, skal vi se, timer den riktig nå. Time, time, kakabom. Sånn, ja. Nice. Det blir uavgjort, det blir uavgjort. Så, jeg klarte i hvert fall defender ganske greit, og det er jeg glad for. Så la oss teste et nytt dekk. Da har jeg bygget et nytt dekk. Dette er dekket til Eivind Heggelund, og den består av egentlig barberer, minipekker, prins, hva heter den igjen? Jo, lakerhorder, bommetårn, kjempe, spydnisse og piler. Så håper vi det her går bra da. Jeg glemte min lykke til i sted, så jeg tar lykke til nå. Vi begynner med, ja, vi begynte, ja, han var sur, så han kommer til å, vi får se da.
Jeg er litt usikker hvordan vi skal gjøre det her. Vi kjører egentlig med en Oi, han kjører en sånn en, da. En villsvinrytter, han. Ok. Wow, han traff veldig bra der. Ok, da kjører vi en barberer. Og vurderer å kjøre minipekka også. Jeg er litt sikker. Vi får tenke. Eller, la meg se hva han gjør. Ok, vi kjører minipekka i barberen der. Slik at barbererne da Oi, se her, du. Der kom en sånn der og dømt han kjører også bommetårn. Han kjører også bommetårn. Det er første gang jeg ser nå på lenge at jeg bruker bommetårn. Ja, dette blir spennende. Jeg tenker at jeg må få tatt ut det bommetårnet der så fort som mulig. Derfor kjører vi lakkerhorde, tenkte jeg. Der. Forhåpentligvis så spawner han opp noe jeg kan bruke piler på. Der kommer heksen, ja. Det var det jeg regna med. Men det er greit. Da kjører vi rett og slett vår prins på høyre tårn. Og kommer han sikkert til å bruke Ja, det var det jeg regna med. Barberer. Barberer er ekstremt Oi, nå kjører han litt villsvinrytter på høyre tårn og barberer på høyre tårn. Skal vi se. Innepekka. Sånn, ja. Å, skal vi se om hva han gjør nå. Om han setter ut noen ting jeg ikke liker. Der, ja. Kom igjen, rekker jeg det? Ah, jeg rakk det akkurat ikke. Ah. Kan være det her blir uavgjort, dette her også. Så lenge jeg klarer å defende greit, så er jeg fornøyd. Han har gjort mer damage på mitt tårn enn det jeg har gjort. Ok. Da tar vi Oi, de var sterke folk til meg, da. Det var feigt, da. Ok. Da kjører vi spydnisser, og vi kjører minipekka. Fordi der kommer heksen. Heksen er ekstremt OP, altså. Sånn. Kom igjen. Rekker vi dette her? Sånn. Og så kjører vi en Skal vi se. Nå håper jeg på at han kjører en der, sånn at jeg kan bare ta og gjøre swipes slik. Kom igjen. Nei. Dette her, den gikk kjappere ned enn jeg trodde. Men han er veldig Han skal ha ned mine han skal virkelig ha ned venstretårn en eller annen grunn. Nå er det snart sudden death. Da kommer så klart heksen. Jeg får virkelig Der fikk jeg i hvert fall noe slag, men det var ikke sånn ekstremt mye slag. Hvis jeg setter den der Og så setter vi den der. Han har veldig mye ting ute nå. Da får vi også sette litt ut ting. Fordi jeg vil ikke at jeg skal tape. Der kommer bommetårnet. Skal vi ta sjansen at Vi tar sjansen. Minipekka. Here we go. Lydnisser. Kom igjen. Nei, det her går virkelig dårlig. Fordi han har veldig mye som gjør at jeg kan ane ting. Skal vi se. Sånn. Det er ikke helt Jeg må virkelig få agron på her, slik at de ser på den der. Kom igjen. Så må vi ta og bruke den, fordi hvis ikke så dør jeg. Skal vi ha lykke til? Så det vil si uavgjort. Så det blir dobbel uavgjort. Og ja, det er bedre enn ingenting enn å tape. Uansett, jeg håper dere likte denne episoden her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet om det er noe du lurer på. Tips og triks setter jeg gjerne pris på. Og gjerne gi meg nye dekk. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi da kan du bli en del av linselyset. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra. Pop, pop.